på Nyregrunn 69. Det var veldig stas å møte fenriken. Trapp! Han på en måte mitt spirit animal. Jeg fødes på ny! Og nå har jeg begynt å si at jeg trenger mer av fenriken inni meg. Men det må ikke tolkes helt feil, da. For det ikke en sånn type greie som jeg vet noen andre her har. Hvorfor ikke bananen Leina? Et veldig godt spørsmål, Henrik. Det skal utbedres.